Men ikke alle like fornøyde med Tromsøs atomprøvesprengning. Vi har med oss vår reporter Kristin Rangnes på Skype fra nabokommunen Lenvik. Og varaordfører i Lenvik har denne uken advart mot langtidsvirkningene en slik prøvesprengning vil få for regionen. Det stemmer, Markus. Og i et flammende leserinnlegg i Troms Folkeblad Hudfletter, Hilde Heiervold, utviklinga hvor Tromsø får stadig større oppgaver på bekostning av omegn. Og med meg på Skype så har jeg varaordføreren som akkurat nå har en pause i et kommunestyremøte. God kveld. Ragnes, kan du spørre varaordføreren om et slikt arrangement ikke også vil dryppe litt på Lenvik? Hilde Heiervold, vil ikke dette også på Lenvik kommune? Jeg har litt problemer med hørte deg skikkelig, Ragnes. Vent litt, nå snakker dere i munn på hverandre. Hvis vi kan ta studio først. Ja. Ja, jeg sa at hun hørte deg nok ikke skikkelig. Du må stille spørsmålet på nytt. Hilde Heiervold, vil ikke dette også du på Lenvik kommune? Ja, jeg tror nok du må stille det enda en gang, faktisk. Hilde Heiervold, vil ikke dette Lenvik kommune? Bann av breiband. For millioner. Ja, det ser ut som vi sliter litt. Skype, jævla skit. Ja, det ser ut som vi sliter litt med forbindelsen med varaordføreren. Hallo? Hallo? Er det ute i internett? Men reporter Kristin Rangnes, dette innlegget har altså skapt stor debatt i lokalsamfunnet, sant? Ja da, Hilde Heiervold, hun peker på mange som folk er bekymret for i lokalmiljøet. Blant annet fra en slags. Du må tenke på meny. Hva? Meny? Hva slags? Vel, for å avslutte herfra. Ja, da sier vi takk til deg, reporter Kristin Rangnes, for at du var med oss på Skype fra... Det er jo viktig å ta vare på Tromsø, og det er jo noe vi må løfte fram i en så viktig debatt. Takk til deg.